In my online school, I always get asked this question. What are the pros and cons about living in Norway? Let's find out. Jeg får ofte dette spørsmålet av mine studenter. Er det vanskelig å bo i Norge? Hva er fordelene og ulempene med å bo i Norge? Jeg skal fortelle dere nå. Alright, so number one, this is a con, okay? It is a bit expensive. When I say expensive, I'm not speaking about if you actually live there and work there because you have a high salary, but it can be a problem for people who come there and just starting living there without a job because the monthly expenses are quite high. Okay, let's look at an example. This being said, Oslo and Trondheim, the big cities, are more expensive for sure by far than the smaller cities. But an example here, for example, if you want to have a small apartment in, for example, Oslo, the prices can reach up to more or less for like an average apartment, 1,200 euros. So 1,000, like 12,000 kroner. Okay, if you go to some other cities, for sure it's going to be more cheap, but you have also the food, the expense of the food in addition to this, which can be up to 1,000 euros a month. Okay, of course it can vary a lot. You can be really careful with the money or you can spend a lot. So it can, of course, it can change a lot. But like a basic, like more or less. Ok, så den største fordelen med å bo i Norge kanskje, er at det er ganske dyrt. Når jeg sier dyrt, så mener jeg for folk som først kommer til Norge. Fordi hvis du bor i Norge og har jobb, så er det ingen problem, for du har veldig høy lønning. For eksempel, hvis du kommer til Norge uten jobb og skal flytte til Oslo, som Oslo er veldig dyrt, så kan det koste kanskje 1.000 eller 12.000 kroner, 1.200 euro, for en måned i en liten leilighet. Pluss at du må betale for mat, som kan bli rundt 10.000 kroner. Så utgiftene er veldig høye, spesielt i begynnelsen hvis du ikke har jobb. Så det er en liten utfordring. Okay? Con number two. The food is quite limited. Okay, being in a lot of places in Europe, I have seen that the food in Norway is really limited compared to other countries in Europe. Depending really on your standards here, but I see, for example, in the south of Europe, the food standards are quite higher. In Norway, we eat a lot of frozen food, microwave food, and quick food. Okay, and we don't eat that much vegetables, as for example, they do in the south. Just a little heads up here that in Norway, if you go there, you will find a lot of delicious traditional food, but overall, the food is a bit limited there. I think you will notice, but it also depends a lot on your standards. Så en annen ulempe med Norge er at maten kan være litt redusert. For eksempel, jeg har vært i mange land rundt i Europa, og jeg har sett at det er ganske mye mer mat, mye bedre utvalg i for eksempel Sør-Europa, Spania, Italia. Så Norge er vi spiser veldig mye mikrobølgeovnmat, mikromat og mat fra fryseren. Så vi tar bare mat opp fra fryseren og lager det veldig kjapt. For eksempel vi kommer fra jobb, vi skal spise noe kjapt, kan vi ta litt fra fryseren, bare varme det opp og spise det. Så det kommer veldig an på hva du er vant med, men generelt sett så spiser vi veldig redusert mat, litt kjapt. Så du kan oppleve det selv og fortelle meg hva du synes. So number one, the nature is crazy and so amazing. The mountains, we have fjords, we have a lot of just beautiful things, just have to be experienced. We have the northern light in Tromsø, we have Svalbard, which has crazy amazing nature with a lot of animals. We have so many things to see in Norway. It has to be experienced. Så la oss snakke om fordelene med å bo i Norge. Nummer 1, naturen er helt sinnssyk. Veldig, veldig fin. Utrolig. Okay? Vi har så mange fine fjell, fjorder, innsjøer, hav, dyr. For eksempel hvis du drar til Svalbard og Tromsø, så har du også nordlyset, som er helt utrolig. Og så har vi, hvis du drar litt i sør, i Stavanger, så har du fjell og fjorder, som er helt sinnssyke. Det bare må oppleves. So in Norway, it's really a big thing to kind of, when you go home from work or in the weekends, we have time off, you go to the mountains, you go with friends, you go into the nature. It's a huge part of our culture. Så i Norge så er det veldig vanlig når du har fri, for
For eksempel hvis du er ferdig på jobb, eller du har ferie eller helg, så drar du på fjellet med vennene dine, kompiser eller familien din. Det er en stor del av kulturen vår. Number 2. This is a really big one, maybe the biggest one. Healthcare and safety is unbeatable. The level of our hospitals, our healthcare, and the safety net we have around the workers is actually unbeatable, is amazing. If you're for some reason struggling to find a job, we will help you. You will have a payment that is going to help you, even though if you cannot cover your expenses. We have healthcare, which is totally free, everything, except if you go to like doctor, have a health check, for example, there's a small fee you have to pay, like 20 euros or something. But this is a huge part, and it makes me feel a lot more safer. And also when I'm getting older and having a family, it's a huge part of like my life that I have that safety net around me that's going to take care of me, okay? Sikkerheten og helsetjenesten i Norge er uslåelig. Det er så godt å ha et så bra helsesystem og så bra sikkerhet som i Norge. Hvis du for noen grunn ikke kan jobbe eller ikke kan dekke dine kostnader, så hjelper som regel staten deg. Også hvis du blir syk, så er det veldig bra å ha gratis sykehus og leger. Du må betale en liten sum hvis du skal dra på en helsesjekk til legen for eksempel. Det er rundt 200 kroner eller noe sånt, men det er veldig fint. Spesielt hvis du har en familie med barn, så er det for meg veldig viktig å ha den følelsen at jeg er trygg fordi jeg kan ta vare på min familie. Det er en stor del av livet i Norge å ha en sånn fin sikkerhet. Okay, one other huge thing, number 3, the pro, education is totally free. Okay? When you go out of kindergarten, the whole school system is basically for free. There's, of course, exceptions here. If you want to we have some private schools as well, like universities, but normally people don't pay anything. So if you want to be a doctor, for example, you get everything covered. And also, if you want to go to another city to study, we have a really good payment plan, like a small student loan that is really good if you need money for example, to rent a house or something while you study. But university is for free. Fordel nummer 3 er at skolesystemet og utdanning er gratis. Fra du er ferdig med barnehage til du går gjennom grunnskole, ungdomsskole, videregående til universitetet er gratis. Det er noen unntak hvis du skal studere på et privat universitet, men som regel så er alle gratis. Så hvis du skal bli for eksempel en lege eller en advokat, så blir alt dekket av staten. Og vi har et fint studielån hvis du for eksempel må flytte til en annen by for å studere, for å for eksempel betale mat og hus. Så blir dette dekket av lånekassen, så du kan betale tilbake. Det er et veldig bra system. Okay, one other huge thing, pro number 4, is our salaries. Our salaries are really good. I think our salaries is around 400 and 450,000 kroner a year, so it's around 45,000 euros a year. And then we pay around 36-37% taxes, really depends, but taxes are quite high because we have everything else for free. But this is a huge thing because the salaries are really high. Så en veldig fin ting med Norge er at lønningene er veldig høye. Jeg tror gjennomsnittslønnen er på rundt 400 til 450 000 kroner i året, så det er veldig bra. Vi betaler kanskje rundt 37% skatt, mer eller mindre. Så det er ganske høyt, for vi har gratis helsetjeneste og utdanning, så det blir litt høyere skatt. Okay? Men det er veldig fint at lønningene er så høye, så du kan bruke eller spare penger hvis du jobber. Okay, and then services are amazing. When I mean services, I mean like the public, the buses, the systems. If you want to have some kind of documents, it's normally really fast. You have to go to an office, for example. I remember when I went to Spain and I wanted a new driver license, I had to go to a lot of offices to get papers, and I have to go to another office to get a new paper. I had to pay. It was kind of like a long process. It was really exhausting for me because I'm used to the Norwegian way. It's basically, when I went back to Norway, I wanted a new driver license again because I lost it. Then I remember I just took up my phone and then it was everything online. I can just put in my username, password, and then pay with my phone, and then I get a new driver license sent to my mail. So it's really, really quicker and easier. I see that thing in Norway, that everything is really efficient, everything works really good. We have everything
more or less everything like electronically with the phone, super easy and fast. So that's a really good thing in my opinion. Ok, en annen veldig fin ting er at ting fungerer veldig fint. For eksempel, jeg dro til Spania, og i Spania så husket jeg skulle ha nytt førerkort. Og jeg husker jeg måtte dra til kontoret, de spurte meg mange spørsmål, jeg måtte fylle ut mange dokumenter, jeg måtte betale ting, det var veldig mye, det tok en hel dag. Jeg måtte vente veldig mye, det var veldig mye stress, ok? Fordi jeg er fra Norge, jeg er vant med at det går veldig kjapt. Så jeg dro tilbake til Norge, og jeg mistet førerkortet mitt, så jeg måtte ha et nytt førerkort. Så jeg bare logget inn på mobilen, og på 3 minutter så betalte jeg, og så fikk jeg det i posten etter 2 dager. Så det var veldig kjapt og veldig fint. Så det fungerer, ting fungerer veldig bra i Norge. For eksempel, hvis du skal ta buss eller taxi, så er det veldig enkelt, og det går veldig, det fungerer veldig fint, sånne ting. Som transport og sånne ting, det er veldig fint. Ting er veldig organisert i Norge. Veldig organisert. Okay, some other facts about Norway. Our winters are really cold, and our summers are quite mild. Depending on what you like yourself, I don't want to say this is a pro or a con because it depends on what you like. But for me, I really like when there's like cold winters and it's snowing and it's really dark. It's really, because in Norway, in the winters, we just have, there's some months when we just don't have even light. Just maybe like 1 or 2 hours of light is all dark, especially in the north of Norway. Then in the summer, we go back to just having 24 hours a day with just light the whole day for some months. It's an amazing thing that you should probably experience yourself. But the summers are not super hot or anything. We can get maybe like in the south and stuff, we can get like 20, 25 degrees, like really good days, but it really depends on the day and it can rain for 2 weeks without stop sometimes. But we still have the nature where we always go to and it's really beautiful. Så sommerene og i Norge er ikke så veldig varme, og vintrene er veldig kalde. Jeg vil ikke si at dette er en fordel eller ulempe, men det kommer an på hva du liker. For eksempel, jeg liker at vintrene er kalde og mørke. Fordi i Norge, på vinteren, så er det mye mørke. Det er noen måneder der vi bare har 1 eller 2 timer med lys. Så desember eller januar kanskje, i Nord-Norge spesielt. I sør er det litt annerledes, ok? Så på somrene så har vi kanskje 20 eller 25 grader på en veldig fin dag i Sør-Norge. Og noen gang kan det faktisk regne i 1 eller 2 uker i strekk. Så det er litt annerledes enn for eksempel Sør-Europa da. Men jeg liker det veldig godt, fordi vi kan dra til naturen og kose oss uansett. Fordi vi nordmenn er veldig vant med det. Another important thing to realize is that we have a lot of dialects. A lot of dialects, okay? We have dialects everywhere we go in Norway. There's different kind of dialects, so it can be a challenge, this one, if you don't know it from before. What I would suggest you to do here is to learn bokmål. It's the thing we speak in the south, like around Oslo. And then from there, advance to, for example, if you want to go to the north or the south, you can kind of adapt your dialect because there's just like some kind of small differences. But learn bokmål first because it's kind of like the universal dialect that everyone in Norway understands, because it's the one we speak in the news, it's the one we write, so it's really important that you learn bokmål, in my opinion, first, then go over to the dialect. Okay? Et veldig fint tips til deg hvis du har lyst til å dra til Norge eller jobbe i Norge, er at du snakker godt norsk, at du kan ha samtaler med folk. Hvis du skal gå til en bedrift eller en sjef og spørre etter jobb, så er det en stor fordel hvis du snakker norsk bra. Og du kan snakke, hei, hvordan går det? Du kan ha en samtale med folk. Hvis du bare kan engelsk, fordi mesteparten i Norge, de snakker engelsk, men det kommer til å hjelpe deg veldig mye hvis du kan norsk. Fordi normalt sett så kommer de ikke til å svare deg, eller de sier nei hvis du bare snakker engelsk. Fordi det er veldig viktig at du kan snakke med folk, andre folk og kunder også. Okay? Det er et veldig viktig tips. Okay? One other fact I will give you is that before you go to Norway, if you consider it, learn Norwegian really good. Because I really see, if you know Norwegian good, like conversation level, it is really important to get a job, because no matter where you go, you can actually go to ask for a job somewhere, maybe just to start out like in a service, for example, like in a restaurant, in a bar or something, and then you can kind of, as you go like advance, you can start to go up to more advanced job, like higher skill job. But it's really important that
you know the language, because it's going to help you so much. Because people really, if you're going to apply for a job and you speak English with them, most likely they will not even respond, or you say no. If you speak Norwegian, is really a big advantage for you. I Norge så har vi veldig mange dialekter, så det er veldig vanskelig, det kan være veldig vanskelig for folk å forstå alle dialektene. For eksempel hvis du drar til Nord-Norge, så har vi en forskjellig dialekt, sør, det er veldig mange dialekter. Mitt tips til deg er at du lærer deg bokmål først, og så kan du begynne å lære deg andre dialekter etterpå. Hvis du skal til Nord-Norge, så kan du lære deg nordnorsk, som er bare litt forskjellig. Det er bare noen små ting du må gjøre forskjell på, og så kan du snakke. Ok? Men det er veldig viktig at du kan lære deg bokmål, fordi det er det vi bruker på nyhetene, det er det vi skriver, det vi bruker mest. Ok? Så lær bokmål først. Det er min mening. Okay? Tusen takk for at dere har sett på videoen. Hvis dere har noen spørsmål, skriv til meg på Instagram eller Facebook, så skal jeg gjøre hva jeg kan for å hjelpe deg. Thank you so much for watching. If you have any questions, write me in the comments or go to my Instagram and send me a message there. I will do what I can to help you. Okay?